Nå skal vi vise dere en modernisert versjon av den norske stumfilmen Trollelgen fra 1927. Da Trollelgen ble tatt opp, var det en av de aller mest påkostede norske filmene noensinne. Den hadde et budsjett på over 100 000 norske kroner, og det tilsvarer et budsjett på 35 millioner kroner i dag. Filmen basert på to av bøkene til Valdres-forfatteren Mikkjel Fønhus, blant annet boka Trollelgen. Sant, så går skarpen under her. Der på en måte du som spiller rytmikken til det. Dette folkrockgruppa Staut fra Valdres, når de spiller inn titelsporet til Trollelgen. Nakne hei bak Redars fjell, det er nattsvart skog i dag til kveld. Altså, jeg kommer fra Sør-Adal, som er heimkommunen til Mikkjel Fønhus. Og Trollelgen er jo det mest monumentale han skrev. Og det forløpte da å lage musikk til den filmen så mange år etter, det er fryktelig spennende. I kalde gufs tek stormen tak i en som brøyte stigen rak mot nakne hei bak Redars fjell der natt svart skog. Så det er altså, det er Staut som er base i dette her, men har jo fått med oss blåsere, han har bukkehorn, og det er mange ting som vanligvis du ikke hører i Staut. Litt synthesizer og litt forskjellig. Så det er litt moro å kunne gå litt utenfor rammen iblant med. Filmen er klippet ned fra 1,5 time til cirka 50 minutter. Der ligger Redaren. Skogsvart og ensom. Langt inne mellom nakne fjell. Alle tekstkortene som tidligere sto i filmen er nå blitt gjort til en fortellerstemme laget av skuespilleren Cato Skimten Storengen. Der inne holdt det seg en elg som folk kalte Trollelgen. Så, 100 år etter Fønhus' debut og 90 år etter Trollelgens premiere, kan vi nå presentere en versjon av filmen der tradisjonell folkemusikk og moderne musikk fra Valdres møter originalverket. Trollelgens spor var lette å kjenne. De sprikte mer enn andre elgers. Den trua hadde bredt seg i bygda at denne elgen skulle være en død mann som gjekket etter seg, og hadde dyrs skikkelse. Et menneske i dyreham. Nytteløst var trollelgen jaget til mange en sprek skytter. Men den ivrigste var Sjur Renna, som folk hadde satt opp navn på og kalte for Gaupa. Han jakta sammen med hun sin bjønn. I kalde gufs tek stormen tak i en som brøyte stigen rak mot nakne hei bak Redars fjell der nattsvart skog gir dag til kveld. Med gru om Trollelgen og hadde ei tru om daue mann i elgeham som jaga jeger bort i skam. Gaupe steg i knehøg snø på leiting etter elgetrø. Mang en jeger prøvde se, men slumpen sette livet til. Der følte spår som peite breit, mens hjarta gikk på høgge, og pumpa skrøtten sveit. Kun to er livet fast som lønn, han Sjur og elgehunden Bjønn. Som bust ut skogskatt, smaugen Sjur, med lydløs kliv i skog og ur. Gaupe steg i knehøg snø på leiting etter elgetrø. Gaupe hadde fått et kall, han skulle gjøre elgefall som ingen andre før ham. Men både ville vende livet før en mann. G
Gaupa skaut, men råpten bjøndes opp i en skjur som var dein sønn. Fra denne dag var tanken rar blant gaupe bjønn og elgefar. Gaupe steg i knehøg snø på leiting etter elgetrø. På leiting etter elgetrø. På leiting. Samme dagen var gaupa funnet til to skogskarer. Ensomt som et bjønnehi lå gaupestugu inne i skogen. Gaupa holdt mest på å stryke med etter denne jaktturen. Og da han langt om lenge kom seg, var han blitt rar av seg. Denne kula hadde vært brukt i krigen. Hadde drept en mann der, og hadde støtt vært et dyrebart eie i gaupas slekt. Gaupa førte ikke lenger trollelgens sprikende spor gjennom skogen. Men det gjorde husmannsgutten Hans Trefothaugen. Somme tider kom Hans inn i gaupestugu. Og da kunne gaupa på sin underlige, forvirrede måte fortelle om denne hemmelighetsfulle elgen der i redaren. Der nede lå heimen hans, husmannsplassen Trefothaugen. Når Hans kom fra jakt, vanka det gjerne ferskt kjøtt. Det kom bud fra Rustebakke. Du skulle dit på pliktarbeid i morgen. Rustebakke var den største garden i bygda. Pliktarbeidet framme på Rustebakke var en rein plage for slik en fri og vill skogsfugl som en Hans. Ingrid Rustebakke var dotter på Rustebakken. Du skal vel snart til å ligge på setra med bølingen, Ingrid? Det kunne vel hende vi møttes oppe der? Storbonden sjøl var han Halstein Rustebakke.
Gunnar Sløvika var en værstående hestehandler som en Halsten Rustebakke gjerne ville ha til svigersønn. Han Gunnar Sløvika vil kjøpe broen til oss, Ingrid. Det var sjelden andre ting enn bjønn og trollelgen gaupa fantaserte om nå. Ofte sprang en til skogs for å leite etter en bjønn, som han ikke kunne forstå var død. Oppe i fjellet hadde Gunnar Sløvika hesta sine gående på beite. Har du sett en bjønn? Tror du kadaveret til den lille fillehunden din rek omkring her ennå? Fra hestehavna hans Gunnar Sløvika var det ikke langt bort til Rustebakksetra. Der lå hun Ingrid med budskapen. Tjenestegutten Tølleif trodde selv han var svarete kar når det gjaldt jentene. Han mente han hadde store sjanser også Ingrid. Tølleif fikk skår i gleda. Kanskje en varg kunne være tyst?
Og det? Jeg glemte nok at du var dotter av Halstein Rustebakke. Det bare det jeg bryr meg om. Dagen etter var det mange folk på Rustebakke. Førn Halstein var 50 år. Ingrid var kommet ned fra setra for å hjelpe til. Hans og Gaupa var også kommet til gars. Ingrid hadde bedt om komma. Når blir 50 år, så tenker du på hva han har fått ut av livet sitt. Så har vi en Gunnar her. Snikegjest. Denne husmannsgutten tror han skal få dotter di. Nå da må nok skyte trollelgen først da. Får tak i knivskaftas hans. Dreg tøllekniven ut. Det var et par som så hvordan det virkelig gikk for seg. Men de var venner til Gunnar, og de tidde. Han drep meg! Det er kniven hans. Hans! Hans! Det er ikke mer. Kom det unna, Hans! Ta han, Hans!
om Sia har brukt kniv på Gunnar Sløvika. Men jeg har ikke rørt kniven, mor. Reis til byen. Hans kommer hit. Han gikk til Rustebakke I dag. Vi skal nok få tak I knivstikkeren. Eiten Hans her? Du vet hva han har gjort til oss. Fortell meg det, Turi. Jeg så glad I en Hans, Turi. Han har dratt til byen. Direktør Piper hadde ansatt Hans Trefothaugen som kunstskytter. Kunstskytterens glansning var å slokke lyset på direktørens trearmet lysestaka med riflekula. Ingrid hadde tatt en beslutning. Jeg har sånn lyst til å gjøre en bytur, far. Tenker du ennå på denne knivdrageren? Jeg glad inn, far. Våger du å si med det en gang til, så jager jeg deg fra garn. Jager meg skal du slippe. Jeg reiser likevel. Da setter du ikke dine bein her på garn mer. Men sterke og opprinnelige var Ingrids følelser. Og sterkt og egenrådig var sinnet hennes. La oss ikke bli uvenner, Belina. Husk at det meg du tilhører.
Ingrid oppsøkte en rik slektning, som forresten hadde mindre bra rykte. Kunne jeg få lov å bo her en stund? Jeg leiter etter en jeg glad i. Som et sviende sug inni bringa, lå lengselen inn hans etter og Ingrid. Etter heimen, etter de svarte susende skoga og de svale fjella. Tida gikk. Ingrid begynte å bli byvant. Ingrid hadde lett forgjeves etter hans. Men slektningen var hjelpsom og trøsta henne så godt han kunne. Vær nå ikke så prippen, da. Kom og bli med, så skal du få se kunstskytteren fra Texas. Du alltid tenker på. Nå skal det være slutt. Vi er en for meget her. Ingrid lengta heimat. Hun var bondens dotter og hørte til på den solbrente storgarden under fjellet. Byen ble ikke til å holde ut lenger før hans. Han måtte tilbake til skogen og til Ingrid. Store og prektige var Halstein Rustebakkes eiendommer. Men i det siste var det som både han sjøl og garn sto og stirra og venta på noe. Og en dag
Oppe i skogen vanka noen hansatt på gamle trakter. Mest lå han ute, men somme tider tok han inn hos gaupa. Gaupa var stadig blitt dårligere. Og rett som det var, ble den besatt av denne fikse ideen å leite etter en bjørn. Ingrid lå igjen på Rustebakksetra. Ingrid! For første gang så han henne igjen. Men som fredløs drapsmann kunne han ikke våge seg fram til henne før hun ble alene. Jeg føler meg så underlig forandret. Det er noe som er klarna i hugget mitt. Jeg har liksom vært borte så lenge. Men nå husker jeg alt. Og jeg kjenner på meg at gaupa snart vil fare til andre jaktmarker. Og kjem du noen gang trøllelgen på hold, så bruk denne patronen med denne kula i, for den drep der andre kuler ikke gjør det. Og så får du passe deg for en Gunnar Sløvika. Leven Gunnar. Han Gunnar kom seg. Bygdefolket tror ikke lenger at det var du som stakk. En som så hvordan de gikk for seg har fortært det. Natta gikk. Morgensola skinte ned gjennom jorda i taket. Og mens skogen suste svagt omkring gaupestugget, da ånda han ut. Den gamle elgdreperen fra Redalen. Det første Hans tenkte på var å dra bort på setra til Ingrid. Nå kunne han gå som en fri mann. Og han ville fortelle henne at gaupa var død.
Det var spora etter selveste trollelgen. Med gaupas kule i børseløpet begynte den jakta. Tanken tak i han som følger stigen rak mot nakne hei bak Redarsfjell der nattsvart skog er dag til kveld. Trefothaugen tok i veg med krutt og seige steg. Han hadde arva skjur sitt kall og eksla sete elgefall. Trefot steg i gaupetrø, gaupekule elgen blød. Mange jeger prøvde se, men slumpen sette livet til. Der føles spår som peite breit, mens hjarta gjer på høg skrøtten sveit. Sku vanke ære før den mann som breie spår til trøllelg fann. Om elg og liv gje kortet sitt, hva jeger høvding ubestritt, hva jeger høvding ubestritt. Skyte trollelgen først, da. Nå skulle han ikke gjøre turen langt til Rustebakksetra. Til Ingrid. Det var den forsmådde frieren, Gunnar Sløvika. Thank you.
Det er ikke så verst å ha slekka en kar til å passe på dotter si. Du lovte meg en gang nå hvis jeg var kar for å skyte trollelgen. Og nå har jeg skutt inn. Har Halstein Rustebakke lovt noe, så høll han det også.